Nå sitter jeg på postkontoret i Oslo. Postkontoret er vel å merke ikke et vanlig postkontor, men en kafé og restaurant. Jeg sitter her og venter på Marte, som skal fjonge meg i dag. Det blir bra! Vi er jo på postkontoret, som er et av mine favorittsteder på Tøyen. Mm. Og postkontoret har liksom sånn... Det er liksom typisk at folk kanskje kommer og jobber på dagtid, tar en kafé, og så blir det restaurant med pizza, og tar gjerne en øl og ting. Det er veldig avslappet vibb her, og det er jeg veldig glad i. Ja. Jeg har med noen helt syke fine ting fra blant annet ISL, paletten her for eksempel. Fy kjønn, så fint. Ja, helt fantastisk. Ja. Og fordi det er så kule farger i den produksjonen, så tenkte jeg bare, kanskje vi skal være litt mer vågale, leke litt mer med farger. La oss inspireres av høstproduksjonen for ISL. Det høres veldig bra ut. Ja, skal vi bare prøve? Da gjør vi det. Kult. Spennende. Siden vi skal jobbe med farger i dag, så skal jeg bare starte med å legge litt concealer. Bare for å liksom passe på at du har en jevn og fin farge i ansiktet. Det er typisk hvis man skal bruke liksom blåtoner og sånn, så må man passe på at huden er helt jevn og fin, så det ikke er noen forstyrrende elementer. Så har jeg lyst til å starte med den brune tonen i paletten. Brun skaper en veldig fin overgang til huden, så det blir litt mykere resultat. Det er fint å bruke det som en slags base på hele looken. Next så skal jeg bruke en lilla kajal. Den skal jeg legge nederst langs vippekanten. Det er en perfekt base før jeg legger den lille øyneskyggen. Da kommer den til å bli mye mer intens i fargen. Nå skal vi gå inn med denne drømmen av en lilla farge. Og nå vil jeg at skyggen skal ha mest intensitet nederst langs vippene dine. Og så bli softere og softere opp mot global. Passe på å trykke produktet på, ikke dra, men presse det på sånn at det blir mest mulig intenst. Passe på å softere overgangene med en myk ren kost inn i den brune skyggen som jeg la som base. Så tenkte jeg at vi skulle bruke den mørkeblå fargen og lage en slags liner. Så det første jeg gjør er å spraye skråkosten min med MAC Fix Plus. Før jeg dipper i produktet så får jeg en mye mer intens farge. Den skal jeg konsentrere bak helt nederst langs vippene, som en flytende liner. Brunfargen her, den er en veldig varm, nesten bronse, mørk bronsetone. Den har jeg veldig lyst til å legge under øynene for å ramme inn og gjøre looken litt mer ferdig. Lekkert. Så avslutningsvis, bare for gøy fordi jeg er så nysgjerrig på denne, så tenkte jeg at jeg kunne legge litt hvit i øyekroken. Skikkelig pop. Da er vi ferdig med øyenskyggen, og vi skal gå inn med en del mascara. I dag så bruker vi Lash Sensational fra Maybelline. Absolutt en stor favoritt i min sminkeveske. Jeg synes når man bruker en del farge på øynene, så er det litt sånn... Det er mye finere at man får vippene med. Det binder hele looken sammen, synes jeg. Nå må vi bare fullføre looken. Vi har et fantastisk highlight i høstkolleksjonen til ISL. Så
skal jeg legge litt lett kontur med det nye backstage-kittet fra Dior. Det inneholder farger både til lys og mørkere hudtone. Så for å bringe litt farge og friskhet til ansiktet, så skal vi gå inn med denne utrolig fine blushen. Jeg går inn med Glossier sin lille birthdaybalm.com. Jeg føler at denne looken trenger litt sånn glitterbalm på leppene. Men jeg har lyst til å beholde de nude, siden det er liksom øynene i fokus. Så, det var colorful og leken. Elsker det! Nei, fy søren. Så fint. Jeg har en spesialist med seg. Refresh da. Ja, skikkelig. Jeg har lyst til å lide. Skal jeg gjøre noe på det? Ja. Det får bli en annen film. Tusen hjertelig takk. Gleder meg til å vandre rundt i Oslos gater med lekker smink. Du har takket med for oss. Tusen takk for at jeg kan ha sett på. Jeg må fikse sveisen litt. Da er jeg med to, men hei. Sminken er i hvert fall. Ja, den er der. Så ses vi i vår neste video. Ja. Ha det bra. Ha det.